Jeg var litt uheldig her om dagen og kom til skade for å komme bort til panseret til bilen til samboeren min. Med litt sandpapir. Det var ikke så smart. Så nå tenker jeg skal prøve å rette det opp. Og helst før hun merker det. Og da kjører vi på med noe som heter Paint Pro fra Autoglym. Et to-steps lakk-gjenopprettingssystem. Består av to komponenter. Stage 1 og Stage 2. Og vi begynner med Stage 1 med hvit kork. Og da skal vi bruke den hvite padden som følger med oppi. Legger vi på en passende rand midt på sånn. Og så skal vi begynne nå med hastigheten på det laveste. Så skal vi fordele produktet nå på et lite område hvor vi skal jobbe, og så øker vi hastigheten etterpå. Da har vi fordelt produktet godt, så øker vi hastigheten til ca. 1800 omdreininger. Da er vi ferdig med stage 1. Så skifter vi pute. Tar vi den svarte puta. Den er mykere. Og så skal vi nå bruke den svarte korken. Stage 2. Begynner med lav hastighet, fordeler produktet. Og så samme prosedyre. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sånn. Så følger det med en flott mikrofiberkløt. Tørker vi vekk dette. Og nå må jeg polere litt, for nå er det ikke noe beskyttelse her, sånn. Men dette ser ikke ut. Dette ble bra, altså. Så der, legger jeg på et lag med polish. Helt perfekt.